Nå står vi foran Norges mest solgte varebil i 2022, Mercedes-Benz Vito. Vito er et glimrende valg for de håndverkere som stiller høye krav til sitt arbeidsverktøy. Den leveres i tre lengder, to akselavstander, flere forskjellige totalvekter og et helt hav av tilleggsutstyr. Vito leveres både som fossil og elektrisk med forhjulstrekk. Visste du at alle Mercedes-Benz varebiler leveres med en ekstraordinær rustbeskyttelse i Norge i tillegg til den fra fabrikken? Det innebærer en komplett behandling, den beste beskyttelsen mot rust, og gjør alle varebiler fra Mercedes-Benz til et trygt valg for deg. Mercedes-Benz Vito har et permanent firehjulstrekksystem som konstant overvåker alle fire hjul. Hvis et av hjulene skulle miste grep eller spinner, så vil systemet på en veldig rask og effektiv måte fordele kraften ut til de hjulene som har bedre grep. Andre produsenter leverer et firehjulstrekksystem som er basert på forhjulstrekker, hvor bakhjulene kicker inn ved behov. Det betyr at Vito kommer seg langt bedre fram på alle slags type underlag enn det mange andre gjør. Så det er ikke uten grunn at Vito er Norges mest solgte varebil i 2022.